Nå skal vi lage det som de aller fleste I verden enige om at verdens aller, aller, aller beste fiskesuppe, nemlig bouillabaisse. Den fransk, men vi skal fornorske denne her sånn, siden det så mye som vanskelig å få tak I. Men se på dette flotte bordet! Se her hva vi har! Vi har masse fisk, og vi har flotte grønnsaker. Alt dette skal opp I gryta til slutt, men vi begynner med fennikel. Vi skal ta den her, og skal vi skjære den opp bare innom I grove skiver. Som vi da deler I to etter hvert. Vi bruker to løk. Nå har dette her surret I omtrent 5 minutter, og da det på tide å bruke huet. Nå skal disse hodene bare steke med I omtrent 5 minutter. Mens dette steker livlig, så hakker vi tomater. Vi skal ha 4 svære tomater. Som det aller skarpeste nå får med seg, så dette en tomatbasert. Fiskesuppe. Det var alle tomatene, men det var ikke all tomaten. Vi skal nemlig også ha en ganske saftig mengde med tomatpuré I denne sånn. Nå skal vi ha I hvitvin. Masse hvitvin. Og så noen potetskiver. Nå skal dette få lov til å stå og småputre I omtrent en halvtimes tid. Det gir oss rikelig med tid til å lage roux. Og det du begynner med, det faktisk litt loff. Et par skiver med loff, og så fjerner vi skorpene. Da vil kjøkkenmaskinen gjøre resten av jobben. Eggeplomme. Hvitløk. En skvis med sitron. Så kjører vi. Da den klar. Da løfter vi bare ut fiskehodene. Det vi skal gjøre nå, det rett og slett å ta all den herlige fisken her og slippe den oppi. Vi tar den største først. Og så legger vi I den norske fjellfisken. Fjellørreten. Goran. Flyndra. Nå har fisken trukket ferdig, og det vi gjør rett og slett, legger vi opp alle 4 fiskene skal på dette fatet. Legger vi dem side om side. Det vi gjør nå, å sile av hele den fiskesuppa. Det ikke nødvendig, men det blir liksom litt mer stilig. Og sånn det altså du serverer denne fabelaktige fiskesuppa med buljongen for seg, fisken ved siden av, og så har du rouille som vi da også lagde. Alt sammen på ett brett, alle kan forsyne seg, og det fest I heimen.